Sa jeg har lag som løk eller kapla, men jeg ikke sånn, jeg nerd burde sagt fra. Hemmelig fyr, jeg triks under jakka, trekker et dyr ut og er med på natta. Bip bip, hallo, online, ja nå skjer det. Titis på Skype, hurra, jo det er fredag. Klikk klikk jeg på, hva nå, min Jasmin? Ser hun er live, men med en annen fyr. IRL, heartbreak, tok til chatten som vi hadde var en date. Digital, heartbreak, kjenner selv på ekte, men jeg skjønner at det er fake. Hun har 100 000 klikk, og jeg har buksene på tærne. Åpen butikk, tenkte at dette er real love, men så fant jeg hun på knærne i en helt ny flikk. Mens hun tapsa en annen kar, Twitch live kamera, henda over øra mine, satt igjen som bla bla bla. Mens hun tapsa en annen kar, Twitch live kamera, henda over øra mine, satt igjen som bla bla bla. Mens hun tapsa en annen kar. Da jeg var boss, men veit at jeg trash. Det er ikke krypto på kontoen og blow det på ass. Musak og klikk, jeg taster inn dykk. Kjenner blittstreffe huden, jeg kaster inn dykk. Bip bip, hallo, offline, hva nå, nada? Ny fyr på Skype, hva med hun på kamera? Klikk klikk jeg på, hva nå, min Jasmin? Fight helt i meg, som trodde hun var min. Hun har klikk, og jeg har buksene på tærne. Åpen butikk, tenkte dette er real love, men så fant jeg hun på knærne, en helt ny flikk. Mens hun tapsa en annen kar, Twitch live kamera, henda over øra mine, satt igjen som bla bla bla. Mens hun tapsa en annen kar, Twitch live kamera, henda over øra mine, satt igjen som bla bla bla. Mens hun tapsa en annen kar, Twitch live kamera, henda over øra mine, satt igjen som bla bla bla. Mens hun tapsa en annen kar.